Cappelen og deretter Thorvald Dommerud. Vær så god. Kjære landsmøte. Hver eneste mai måned sitter tusenvis av elever på norske videregående skoler og gruer seg. Kompetansemålene de har brukt opp til 3 år på å dekke undervisningen skal testes i løpet av 5 timer på skriftlig eksamen. Disse eksamenene avgjør både om man får vitnemålet sitt i juni, og hvilket universitet eller høyskole man kommer inn på. Eksamen er en viktig vurderingsform som tester elevers kunnskap over hele landet på like premisser. Men det er sånn at ikke alle elever får vist kompetansen sin på disse 5 timene. En brukket arm eller en upresis oppgaveformulering kan skille vitnemål og knuste drømmer. Slik det foreligger i dag, må elever da ta et ufrivillig friår, der de blir sittende igjen fordi at de ikke får lov til å kontinuere før opptaket til høyere utdanning. De blir altså sittende igjen med skjegget i postkassen og sitte bak en dataskjerm i en mørk kjeller. Jeg vil gi elever muligheten til å kontinuere om sommeren hvis de stryker. Altså at de får ta en ny eksamen før opptaket til høyere utdanning. Da får de sjansen til å komme inn på universitetet eller høyskolen som de ønsker, og de slipper et ufrivillig friår. Elevene kommer raskere ut i høyere utdanning, de fullfører graden sin raskere, de kommer raskere ut i arbeid og bidrar til samfunnet. Derfor ber jeg dere, kjære Høyre-venner, om å støtte endringsforslag 174 om kontinuitetseksamen for videregående elever. La elevene følge drømmene sine, og ikke la Utdanningsdirektoratet hindre dem. Takk for meg. Takk skal du ha. Da